så Dennis Prepperparken! Jeg føler meg som et jungeldyr. Jeg er så trøtt. Du skal ikke være trøtt nå, hallo! Ja, men... Det var første dag vi skal preppe parken. Vi må være ferdige før klokka 10. Mm-hmm. Vi har 3 dyr vi skal måke bæsj til, og vi skal starte nå med tapir. Hva er det for noe? Italiensk matrett, fra alt jeg vet. Jeg vet ikke. Jeg har ingen anelse. Men tapiren er først. Hei, hei! Hei, hei! Den er Dennis. Monica, velkommen til tapirhuset. Takk. Hyggelig. Ja, takk skal du ha. Hvor er tapiren din? Tapiren ligger under huset der. Så han var litt skummel. Biter de? De kan bide, ja. Det kan de. Og kan bide hardt. Ah, ja, ok. Da, Preben, da har du din jobb, bare være i nærheten av han. Og så er det for at han har det bra. Fordi han ser skummel ut. Jeg er så heldig at jeg skal få lov til å gjøre litt rent her i dag. Dere skal gjøre rent i blant annet det bassenget her. Ja. Så det flyter. Tapiren går helst blod i vann. Så jeg skal tømme det. Er du seriøs med deg nå? Ok, dette er det ekleste jeg har sett. Og så er det så glatt. Plutselig så kommer han når han sniker seg bak meg, jeg er helt sikker. Oi, nå ser han på meg veldig sint her da. Han ser på deg rundt meg. Ah, slutt å se på meg, hallo, jeg er bare hyggelig. Nå går han inn i toalettet mens jeg skal drive og vaske og rydde deg. Det er ikke alltid han klarer å vente. Hvis han er veldig tissetrengt, så må han inn og tisse litt. Så han sikta på meg, og så bare tisset han på meg. Bare markere deg litt. Det er greit. Men jeg tror kanskje vi må komme oss videre. Ja, vi har vel 2 stopp til. Ha det. Hei, hei. Hei, god dag. Dennis. God dag. Velkommen til Guanacuane. Så alt det her skal oppi her? Alt skal opp og ut, ja. Det skal det. Jeg gjør heller det her enn å rydde hjemme. Hjemme så sånn, åh. Men nå vil jeg at de her dyrene her skal ha det bra. Så jeg vil bare at de skal like meg. All right. Dette har vi gjort. Oi, halla. God dagen. Ser det bra ut, eller? Er dere fornøyde? Tommel opp. Der, ja. Han avstand, da. Han digger, da. Sporn. Ja, han er litt sånn skeptisk, men ellers. Jeg kunne rullet meg rundt i det der, liksom. Ok. Der lå han seg ned. De er fornøyde. Hallo. Se, da. De digger, ass. Tror vi er ferdige, Preben, med Guanacuane. Jeg tror vi går videre. Er du klar for siste oppdrag? Ja. De høye giraffene. Jeg lurer på hva giraffer jeg har alltid tenkt på, for jeg har aldri sett de bæsje før. Har de sånne klump og så lang sånn... Spagettistrimler. Nei, det er sånn hodet, da. Det er sikkert den høyen. Wow! Det er jo skyskraper med bein. Hei, hei. Hei, hei. Velkommen til giraffene. Lisbeth. Som dere ser, er de lange bein, sparker hardt. Treffer de i dykken, så kan de ikke faktisk dø. Så derfor så har jeg tatt og stengt av et par porter her, sånn at ikke de ikke kommer helt inn til dykken. Det dere skal gjøre her, det er rett og slett å ta greiper og plukke litt bæsj. Men det var ikke så store... Det er ikke så store kuler som kommer ut. Nei, det er ikke det. Sett for, jeg så for meg liksom mye... Større. Katten min har større glunter enn det her. Du må bare fortsette ikke bitte grann, for det kommer gjest inn her klokka 10. Jobb fortere, Preben. Kom igjen. Tempo. Er det jeg som skuffer, eller er det du som skuffer? Vi følger med. Nei, klokka 10. Men det er veldig godt jobba. Det ser greit ut. Så vi er ferdige? Nå er de ferdige, ja. Ah, jeg er solgt. Bra jobba, Preben. Det var sommer i dyreparken, den første videoen. Så gikk forrige helg, på lørdag forrige helg. Mm-hmm. I morgen kommer det ny igjen, og så kommer det videoen neste fredag. Så fredagen fremover nå, de neste måneden, pluss minus,
så kommer det da nye videoer på YouTube fra da vi var på sommer i dyreparken. Så kan du se det, du kan se det tidligere da på TV 2 klokka 8 på lørdager. Gjør det. Så takk for at du så på, og så abonner og sånn. Ha det! Og hvis du ser på det her om et halvt år, eller tre år, eller 100 år, så er det link til sånn TV2 Sumo under, da, så kan du bare se programmet der. Da. Ja. Hei! Så nå bare masse sommer i dyrparken og sprettparken. Gøy. Chill. Ha det.